Jeg tror de kommer til å bli veldig glad for den anerkjennelsen som Kreftforeningen gir. Dette er definitivt verdige vinnere. Jeg er så enig, det er så verdige vinnere. Skal vi gå inn? La oss. Ja. Og da Norge stengte ned 12. mars 2020, så var det krise for oss alle egentlig. Og gjennom lange dager, uke etter uke, måned etter måned, så har dere håndtert uforutsigbarhet, utrygghet og samtidig prøvd å skape det motsatte. Trygghet og forutsigbarhet. Kreftsykepleierne får i dag Kreftforeningens hederspris.